Når to gjenstander glir mot hverandre, f.eks. en kloss som glir bortover et bord, så har vi det vi kaller glidefriksjon, og det har vi allerede sett på. Nå skal vi da se på to gjenstander som er i ro i forhold til hverandre. Så vi tenker oss at vi har et bord, og så har vi da denne klossen oppå bordet. Og den ligger nå i ro, den klossen. Så tar vi tak i klossen og drar med en liten kraft F. Og da flytter ikke klossen seg i det hele tatt. Det er såpass stor friksjon her at den flytter seg ikke. Det er lettest kanskje å tenke seg at dette er en stor kasse på 100-200 kilo, og så drar vi med en bitte liten kraft. Det er klart at da flytter ikke kassa seg. Så det er kanskje like greit å tenke på en stor kasse som på en liten kloss. Men i alle fall, hvis vi trekker med en veldig liten kraft, så flytter ikke den kassa eller klossen seg. Så er spørsmålet hvilke krefter virker nå da? Jo, vi må ha tyngden mg. M er selvfølgelig massen til klossen eller kassa. Så virker en normalkraft som er like stor som G, og det virker en friksjon. Og på grunn av Newtons første lov så er N lik G, og F er lik R. Så vi kan skrive opp at N er lik G, og R er lik F. Og begrunnelsen på begge to er Newtons første lov. Så vi får altså nå at kassa ikke flytter seg. Så trekker vi da med litt større kraft her nå. Tenker oss at vi tar i litt hardere. Og fortsatt så flytter ikke kassa seg i det hele tatt. Ja, men det må bety at da har denne friksjonen blitt større. For den vil jo fortsatt være like stor som kraften F som vi trekker med. Hele tiden så vil R og F være like store på grunn av Newtons første lov. Så fortsatt så skjer det ingenting. Så det vi da kan tenke oss, det er at vi lager en liten grafisk framstilling her. Dette er kraften vi trekker med. Det er Newton som er benevningen, enheten her. Og her har vi friksjon. Og hvis vi da trekker med en bitte liten kraft, så flytter ikke kassa seg, og vi kan si at den R-en, friksjonen, er like stor. Disse to vil være like store. Så tar vi en litt større kraft F å trekke med. Fortsatt så vil friksjonen være like stor. Og da skjønner vi at her får vi en sammenheng mellom kraften vi trekker med og friksjonen. En sammenheng hvor det er R og F er like store. Så da kan vi betrakte R-en er 1 ganger F. Så vi får en sånn rett linje. Og den er 45 grader. I og med at R og F er like store. Men når vi trekker med stor nok kraft, så skjer det spennende ting. Og det som skjer, det er da at plutselig så begynner kassa eller klossen å røre på seg. Den begynner å gli. Og da er vi over i glidefriksjon, som vi behandlet i forrige video. Og så viser det seg at den friksjonen vi da får, er litt mindre enn den maksimale friksjonen som vi kan få når kassa eller klossen er helt i ro. Slik at plutselig ved en bestemt kraft, en bestemt friksjon, så faller friksjonen lite grann, og kassa glir med konstant fart. Og da vil uansett når vi får glidning, uansett hvor kraftig vi da trekker, så vil denne friksjonen holde seg på et konstant tall. Men det er altså slik at hvis vi drar passe hardt, så vil faktisk friksjonen når kassa er i ro, bli litt større
enn når kassa glir bortover. Og dette her, det er altså da maksimal friksjon. Så vi lærer følgende, at så hvilefriksjonen, det er altså den friksjonen vi har når klossen eller kassa er i ro. Hvilefriksjonen, den er fra 0 og så opp til en maksimalverdi. Og denne maksimalverdien, det er den vi har her. Så det er Rmax. Altså hvilefriksjonen er fra 0 og opp til en maksverdi som ligger litt over glidefriksjonen. Og litt over, det er kanskje noen få prosent, 5%, 10%, noe sånt noe. Så det er da forsøk som viser at dette er tilfellet. Men hva kan vi si når vi er i dette området her, altså før kassa har begynt å gli? Jo, da er det sånn at denne friksjonen, den har en verdi, både når det gjelder størrelse og retning, som er slik at legemet vil fortsatt være i ro. Så drar vi litt hardere, så blir det automatisk litt større friksjon. Drar vi på en annen kant, ja, så vil selvfølgelig friksjonen være helt motsatt den retningen vi drar i. Og derfor så får vi da følgende setning når det gjelder denne delen av friksjon som er før glidning begynner. Altså statisk friksjon får denne regelen. Så jeg har skrevet her at når et legeme er i ro i forhold til underlaget, altså når vi er før vi drar så kraftig at vi begynner å gli, når et legeme er i ro i forhold til underlaget, så vil friksjonen være slik i både størrelse og retning at gjenstanden vil fortsette å være i ro. Så det betyr at hvis vi drar litt sterkere, så blir friksjonen litt sterkere, slik at det blir null kraft i horisontal retning. Og hvis vi drar i en litt annen retning, så vil automatisk friksjon være helt motsatt den retningen vi trekker i. Så vi får altså nettopp den loven her at friksjonen vil være slik i både størrelse og retning at gjenstanden vil fortsette å være i ro. Så det er da de to reglene, lovene vi har når det gjelder friksjon, statisk friksjon, altså friksjon mellom gjenstander som er i ro. Slik. Og her er det da ikke noe regnestykker, ikke noe særlig matematikk. For å gjøre disse forsøkene så tenker vi liksom Newtons første lov, og så tenker vi da på Newtons første lov for å komme fram til disse to. Denne her, den må vi gjøre forsøk. Det er en empirisk lov, rett og slett. Og begge to er jo i og for seg da empiriske lover. Vi gjør forsøk og ser at slik er friksjon. Jeg bare har lyst til å ta med litt når det gjelder en bil som bremser og akselererer. Vi tenker oss at vi har en bil nå sånn, og at vi har en fart fremover og en akselerasjon fremover. Slik. Så bilen akselererer, eller den kjører med konstant fart. Den bremser ikke, altså. Og vi tenker oss at det er forhjulsdrift. Da virker det en kraft fra asfalten på hjulene i den retningen. Og det er faktisk en friksjon. Og hvis vi ikke spoler, hvis vi ikke gir så mye gass at hjulene glir mot isen eller asfalten eller underlaget, så er det egentlig hvilefriksjon vi snakker om. Da er det hvilefriksjon. Så i et sånt tilfelle så forsøker liksom hjulene å presse asfalten bakover. Og når det virker en kraft fra hjulene på asfalten i den retningen, så vil, på grunn av Newtons tredje lov,
Asfalten virker på hjulene med en kraft like stor og motsatt rettet. Vi husker at kraft og motkraft virker på hvert sitt legeme. Så dette er motkraften til R. Og det er motkraften til denne asfalten fra bilen på asfalten, som da er den friksjonen som driver bilen framover. Enten vi kjører med konstant fart eller vi akselererer, så er det dette som skjer. Hvis vi da skal få maksimal akselerasjon, så lønner det seg ikke å la hjulene gli. Altså det lønner seg ikke å spole, som det heter. Det lønner seg nettopp fordi vi har denne tegningen her, og gi så mye gass hvis vi skal få maksimal akselerasjon, så lønner det seg å gi så mye gass at vi ligger i dette området her oppe. Hvis vi nemlig begynner å la hjulene spole, altså gli mot underlaget, så dropper friksjonen til litt lavere, noen prosent, 5-10% lavere. Og derfor så er det slik at skal vi ha maksimal akselerasjon, så lønner det seg faktisk ikke å gi så mye gass som overhodet mulig. Jeg er litt usikker på hvordan disse dragreiserne gjør det, om de virkelig gir så lite gass at ikke hjulene glir mot asfalten. Jeg vet ikke. Men i prinsippet så holder jeg fast på at det lønner seg å gi så lite gass at vi ligger, og så mye gass at vi ligger i dette området for å få maksimal akselerasjon. Hvis vi nå bremser, ja da virker det en kraft fra asfalten som er bakover på hjulene. Selvfølgelig virker det da også en kraft fra hjulene på asfalten, som er motsatt rettet sånn. Så det her er det en friksjon, altså en kraft fra asfalten på hjulene som virker bakover. Og også nå så lønner det seg faktisk ikke å bremse så kraftig at hjulene låser seg. Da er vi nemlig over i glidefriksjon. Da vil vi være i dette området her. Og da ser vi at friksjonen er litt lavere enn den maksimale friksjonen. Og derfor så lønner det seg å bremse så kraftig at vi ligger i dette området her oppe. Og det er ikke så lett å få til, og det er derfor at man har laget disse ABS-bremsene som sørger for at vi hele tiden ligger opp mot det området her og får maksimal bremsing. Hvis hjulene nemlig låser seg, okay, da blir det litt mindre bremsekraft. Dette har lite å si om sommeren på tørr asfalt, men om vinteren på snø og is, så kan dette bety noe. Det er også slik at hvis hjulene først låser seg, så vil bilen stort sett fortsette å gå rett fram. Det er vanskelig å svinge og unngå en hindring, en krasj, hvis hjulene har låst seg. Så derfor er det altså at det er lønnsomt å ha ABS-bremser, slik at vi kan ligge her oppe med maksimal bremsing og fremdeles ha styring på bilen. Så reglene er altså ikke dra i gang så fort at vi spoler, ikke brems så hardt at hjulene låser seg. Så det er en direkte følge av det vi har lært her om statisk friksjon og overgang til glidefriksjon. Alright, det var da litt om statisk friksjon, at legemene er i ro i forhold til hverandre.